Leksjon 1, strandferie. Du ser veldig sliten ut etter jobben din denne uken. Jeg føler meg faktisk veldig sliten og stresset. Jeg er ikke sikker på hvordan jeg kan hjelpe deg med å slappe av. Jeg må reise bort i noen dager. Ja da, hva med en strandferie i helgen? Det er alltid forfriskende og avslappende å se havet. Vi kan finne et stille hus nær kysten. Lyden av bølgene hjelper meg å sove bedre. Jeg skal lete etter et sted med hvit sand. Kan vi også svømme om morgenen? Ja, vannet er veldig varmt på denne tiden. Jeg pakker badedrakten min og noen lette bøker. Jeg tar med solkrem og en stor paraply. Jeg håper været holder seg solrikt og veldig klart. Værmeldingen sier det blir en perfekt helg. Jeg føler meg allerede mye bedre bare av å tenke på det. En kort pause vil forbedre humøret og energien din. Takk for at du foreslo en så flott plan, John. Jeg hjelper deg gjerne med å finne litt fred. Leksjon 2, edelt offer. Det var en veldig følelsesladet slutt på historien. Jeg tenker fortsatt på de 2 siste kapitlene. Hovedpersonen var veldig modig og veldig uselvisk. Jeg ble rørt av nivået av offer som ble gjort. Den ble laget av en karakter til fordel for andre. Synes du han tok det riktige valget, John? Det var en svært vanskelig og svært kontroversiell avgjørelse. Han reddet hele familien sin, men mistet livet. Det er den ultimate handlingen av kjærlighet og hengivenhet. Forfatteren skrev scenen med stor og vakker detaljrikdom. Det får leseren til å stille spørsmål ved sine egne personlige verdier. Jeg vet ikke om jeg kunne vært så modig. Vi finner ofte styrke når vi elsker noen dypt. Temaene i boken er veldig mørke, men viktige. Litteratur hjelper oss å utforske disse komplekse menneskelige følelsene. Jeg vil lese flere bøker av den samme forfatteren. Jeg skal se etter den neste romanen hans på biblioteket. Vi kan diskutere det på neste klubbmøte. Jeg gleder meg til å høre tankene dine igjen, Anna. Leksjon 3, pakkelisten. Vi drar til fjells tidlig i morgen tidlig. Jeg gleder meg veldig til å se de høye toppene. Flott, vi burde lage en liste over alt. Vi må ta med oss alt som står på listen vår. Har du de tunge fjellskoene dine klare, Anna? Ja, jeg rengjorde dem og sjekket listen i dag. Vi må ikke glemme førstehjelpsutstyret for sikkerhets skyld. Jeg pakket også med meg et kart og et fungerende kompass. Jeg skal bære teltet og soveposene. Jeg tar med meg mat og vannflasker. Vi trenger nok vann til minst 2 hele dager. Jeg pakker også med meg litt energirik snacks. Har vi en lommelykt med nye batterier? Jeg la 2 lommelykter i sidelommen her. Jeg skal sjekke været en siste gang i kveld. Jeg håper vi får en veldig trygg og morsom tur.
Forberedelse er den viktigste delen av enhver fjelltur. Jeg er enig i at å være organisert gir oss selvtillit. Jeg møter deg ved bilen klokken 5. Leksjon 4. Henvend deg til investorer. Vi trenger mer kapital for å få det nye selskapet vårt til å vokse. Vi må være veldig ærlige med våre økonomiske data. Absolutt, åpenhet er avgjørende for et sunt forretningsforhold. Hvor mange investorer bør vi kontakte denne måneden, John? Jeg tror vi bør kontakte minst 5 forskjellige firmaer. Vi må utarbeide en veldig profesjonell og tydelig presentasjon. Jeg vil fokusere på de tekniske detaljene ved produktet vårt. Jeg vil forklare markedstrendene og veksten vår. Vi må vise dem at vi er et sterkt lag. Investorer ser etter folk som er dedikerte og ærlige. Vi bør svare på alle spørsmål med en faktabasert påstand. Det er bedre å innrømme det når vi ikke vet. Jeg skal øve på talen min foran et speil. Jeg vil sjekke presentasjonen vår for eventuelle småfeil. Dette er en veldig stor mulighet for fremtiden vår. Jeg tror på visjonen vår og det harde arbeidet vårt. Vi vil være klare til møtet på tirsdag. Jeg er nervøs, men også veldig klar for dette. Jeg skal skrive ut de endelige dokumentene for deg nå. Leksjon 5. Greske Freysjer. Jeg gleder meg veldig til å besøke de gamle ruinene. Hellas er et land med en veldig rik historie. Trenger vi å lære noen greske freysjer, Anna? Det skader ikke å kunne noen grunnleggende ord. Jeg vil lære grunnleggende hilsener og høflige uttrykk. Du burde lære deg å si hei og takk. Er det vanskelig å lese det forskjellige greske alfabetet? Det er litt annerledes, men det er veldig interessant. Jeg kommer til å bruke en mobilapp for å øve hver dag. Det er en veldig effektiv måte å lære et språk på. Jeg vil gjerne kunne bestille mat på gresk. Lokalbefolkningen vil sette pris på din oppriktige innsats, John. Det viser respekt for kulturen og hjemmet deres. De fleste i Aten snakker også veldig godt engelsk. Jeg vil fortsatt prøve mitt beste å snakke gresk. Jeg blir med deg på dine daglige øvinger. Vi kan stille spørsmål til hverandre i lunsjpausen. Det høres ut som en morsom og veldig nyttig plan. Jeg skal laste ned språkleksjonen for oss nå. Leksjon 6. Bekreft reservasjon. Jeg ringer for å ferdigstille reiseplanene mine, takk. Sørg for at du gir dem riktige personopplysninger. Jeg har alle detaljene mine for å bekrefte reservasjonen. Hva er det første de trenger, John? Jeg heter John Smith, og du kan nå meg. Gi dem telefonnummeret ditt og e-postadressen din. Jeg gir dem kredittkortnummeret nå. Be dem om å sende en bekreftelses-e-post med en gang, John. Jeg vil forsikre meg om at datoene er helt riktige. Vi holder oss fra den 10. til den 15. Megleren sier at rommet nå er reservert for oss. Inkluderer prisen frokost og skatt?
Ja, det er en all-inklusive pris for oppholdet. Det er en veldig god avtale for det spesifikke hotellet. Jeg vil skrive ned bekreftelsesnummeret på dette papiret. Legg papiret i lommeboken din, så vi ikke mister det. Jeg vil også lagre en digital kopi på telefonen min. Nå kan vi begynne å tenke på våre daglige gjøremål. Jeg er glad for at bestillingsprosessen endelig er ferdig. Leksjon 7. Sterke tenner. Jeg er ferdig med tannlegetimene mine for i dag. Fant tannlegen noen problemer med tennene dine? Han hadde et lite speil som han pleide å se i. Det verktøyet hjelper ham å se baksiden av munnen din. Han sa at jeg hadde gode og sterke tenner. Det er fordi du pusser tennene og bruker tanntråd hver dag. Han pusset også tennene mine med et spesialverktøy. Tennene mine føles alltid veldig glatte etter en rengjøring. Jeg må tilbake om 6 måneder for en ny kontroll. Det er viktig å opprettholde munnhelsen din, John. Han advarte meg mot å spise for mye søtsaker. Sukker er veldig dårlig for emaljen på tennene dine. Jeg skal prøve å drikke mer vann istedenfor brus. Det er et veldig sunt valg for hele kroppen din. Har du bestilt time selv til neste uke? Ja, jeg skal til tannlegen på onsdag ettermiddag. Jeg håper din kontroll går like bra som min. Jeg skal fortsette å ta godt vare på smilet mitt. Jeg venter på deg i bilen nå. Leksjon 8. Favorittsanger. Charlotte er en svært talentfull sanger for koret vårt. Vi må velge sanger som vi kjenner veldig godt. Sangene var sanger som Charlotte allerede kjente og likte. Hvilke spesifikke sanger valgte du til fremføringen? Disse inkluderte Pie Jesu og Herrens bønn i dag. Det er veldig vakre og veldig tradisjonelle musikkstykker. Vi la også til Jerusalem og Danny Boy på listen. Danny Boy er en veldig emosjonell sang for mange. Det blir den siste sangen på kveldskonserten vår. Jeg er sikker på at publikum vil elske stemmen hennes. Vi må øve på harmonien med resten av koret. Treningen starter 7:00 torsdag kveld. Jeg trykker notene til alle medlemmene. Sørg for at skriften er stor nok til at den er lett å lese. Jeg vil bruke en veldig tydelig og dristig stil. Jeg gleder meg til å høre hele gruppen synge sammen. Det blir et veldig rørende og vellykket arrangement, Anna. Vi har jobbet veldig hardt for å forberede oss til denne dagen. Vi sees i øvingssalen i kveld. Leksjon 9. Meksikansk historie. Vi studerer Mexicos historie i denne enheten. Det var mange kriger og mange lederskifter. I mellomtiden fortsatte kampen om kontrollen over Mexico i årevis. Den hadde blitt vunnet i 1833 av noen. Den ble vunnet av en mann som het Santa Anna. Han var en svært mektig og svært kontroversiell skikkelse den gangen. Han spilte en stor rolle i den senere texanske revolusjon.
Historien ofte formet av disse sterke individuelle lederne. Vi må lese om virkningen av politikken hans i dag. Det var mange forskjellige meninger om hans lange styre. Vi bør se på både meksikanske og amerikanske historiske kilder. Det den beste måten å få et balansert syn på. Jeg finner noen artikler i universitetets digitale bibliotek. Jeg vil notere viktige datoer og hendelser. Ikke glem å nevne slaget ved Alamo. Det en veldig kjent del av denne historiske perioden. Vi skal diskutere funnene våre i timen mandag morgen. Jeg håper vi kan forklare faktaene veldig tidlig. Jeg sikker på at vi kommer til å gi en flott presentasjon. Leksjon 10. Følelse av usikkerhet. Noen ganger synes jeg folk fokuserer for mye på utseendet sitt. Sosiale medier får oss til å sammenligne oss med andre. Bekymrer du deg noen gang for hvordan du ser ut, Anna? Ja, noen ganger føler jeg meg usikker på mitt eget utseende. Alle har øyeblikk hvor de ikke føler seg selvsikre. Det vanskelig når vi ser perfekte bilder hver dag. Vi må huske at disse bildene ofte redigerte. Det et veldig sant og veldig viktig poeng, John. Ekte skjønnhet kommer fra din karakter og dine handlinger. Jeg prøver å fokusere på å være en snill og smart person. Du burde være stolt av den du inni deg. Takk for dine veldig hyggelige og støttende ord. Vi burde bruke mindre tid på å se på telefonskjermene våre. Jeg enig i at vi burde leve i den virkelige verden. Du ser flott ut akkurat slik du i dag. Jeg føler meg mye bedre etter å snakke med deg om dette. Jeg vil alltid være her for å minne deg på din verdi. Vi våre egne verste kritikere mesteparten av tiden. Jeg vil fokusere på helsen min i stedet for speilet mitt. Leksjon 11. Bakekatastrofe. Jeg hørte at du prøvde en ny oppskrift i går. Jeg ville bake noe spesielt til moren min. Hvordan gikk bakeprosessen for deg, Anna? Definitivt bare sist jeg prøvde å lage en stor kake. Smakte det like godt som det så ut i boken? Nei, det viste seg å være en total katastrofe. Hva skjedde med kaken mens den stekte? Jeg glemte å tilsette bakepulveret i melet. Så kaken hevet seg ikke og forble veldig flat? Den var hard som stein og veldig tørr. Selv de beste kokkene gjør feil på kjøkkenet. Jeg følte meg veldig dum for å ha gjort en så enkel feil. Du kan prøve igjen i helgen med litt mer forsiktighet. Jeg skal lese instruksjonene 3 ganger før jeg begynner. Jeg skal hjelpe deg med å måle opp ingrediensene neste gang, Anna. Det hadde vært veldig nyttig, også morsommere. Vi kan bake en sjokoladekake sammen på lørdag. Jeg håper denne blir myk og veldig søt. Jeg skal sørge for at vi ikke glemmer pulveret. Leksjon 12. Tilgjengelige rom. Takk for at du ringte hotellet vårt. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg trenger et rom til bestefaren min som bruker rullestol. Ja,
vi har tilgjengelig rom for funksjonshemmede med bredere døråpninger. Det er veldig bra, for han trenger mye plass. Vi har også støttehåndtak på badet for sikkerhets skyld. Er dusjen i nivå med gulvet for enkel tilgang? Ja, det er en dusj med rullestoltilgang og sete. Er hotellinngangen også enkel for ham å bruke? Vi har en rampe og også veldig store automatiske dører. Han vil være veldig glad og veldig trygg på hotellet ditt. Våre ansatte er også opplært til å hjelpe gjester med deres behov. Jeg bestiller rommet for den første uken i mai. Jeg vil notere meg hans spesifikke krav nå. Er det heis i nærheten av det tilgjengelige rommet? Rommet ligger rett ved siden av hovedheisen. Takk for at du tilbyr en så nyttig og inkluderende tjeneste. Vi ønsker at alle gjester skal ha et veldig komfortabelt opphold. Jeg sender innskuddet via nettsiden i dag. Jeg gleder meg til å ønske bestefaren din velkommen til hotellet vårt. Leksjon 13. Realistiske mål. Jeg vil bli president i selskapet en dag. Det er bra å ha store drømmer for karrieren sin. Jeg planlegger å jobbe 12 timer hver eneste dag. Det er viktig å balansere ambisjoner med realistiske mål. Jeg vil ikke kaste bort tid i det hele tatt. Du kan bli veldig sliten hvis du ikke hviler. Suksess krever mye personlig offer og hardt arbeid. Men du må også ta vare på helsen din og familien din. Jeg vil sette meg små mål for hver måned i året. Det er en mye bedre måte å nå ditt store mål på. Jeg ønsker å lære nye ferdigheter som er svært etterspurt. Du burde ta et kurs i lederskap og offentlig tale. Jeg skal se etter et kurs som starter neste måned. Jeg er stolt av drivkraften din og den sterke ånden din. Jeg vil alltid gjøre mitt beste for å være en god leder. Bare husk å ta en pause en gang iblant. Jeg skal lytte til rådene dine og holde meg i balanse, Anna. Et lykkelig liv er den viktigste formen for suksess. Jeg skal skrive ned den nye planen min i kveld. Leksjon 14. Aktiviteter på feriestedet. Jeg har funnet et vakkert feriested i de grønne fjellene. Perfekt. La oss snakke om aktivitetene under oppholdet vårt. Hva kan jeg gjøre der hvis jeg liker å være utendørs? Du kan gå tur på stiene eller fiske. Finnes det et sted hvor jeg kan leie en sykkel? Ja, feriestedet har mange terrengsykler for gjestene. Jeg vil se solnedgangen fra den høyeste toppen. Det er en tøybane som tar deg til toppen. Det høres ut som en veldig avslappende og vakker opplevelse. Du kan også besøke spaet for en profesjonell massasje. Jeg tror jeg heller vil foretrekke utendørsbassenget. Bassenget er oppvarmet, slik at du kan svømme om natten. Finnes det noen gode restauranter i fjellandsbyen i nærheten? Det finnes 3 små kaféer som serverer lokal økologisk mat. Jeg er veldig klar for å flykte fra det travle bylivet. Naturen vil hjelpe oss å føle oss friske og veldig unge igjen.
Jeg skal bestille billetter til Taibanen nå. Jeg pakker turskoene mine og den varme jakken min. Jeg gleder meg til å starte ferien vår i fjellet. Leksjon 15. Fantastiske strender. Jeg fant et sted med det vakreste blå vannet. Med fantastiske strender høres det fantastisk ut, men hvilket land? Det er en liten øy i Middelhavet, Anna. Er det et veldig dyrt sted for en 2 ukers tur? Nei, den lokale maten og hotellene er veldig rimelige der. Hvordan kommer vi oss til øya fra fastlandet? Vi må ta en ferge fra storbyen. Jeg håper båtturen ikke blir for lang eller røff. Det tar bare 1 time, og utsikten er flott. Jeg har lyst til å ligge på den varme sanden hele dagen. Vi kan også snorkle for å se tropiske fisker. Jeg har aldri sett et ordentlig korallrev før i dag. Vannet er så klart at man kan se bunnen. Jeg skal kjøpe ny badedrakt til EF-ferien vår. Jeg skal sjekke datoene for de billigste fergebillettene. Vi burde dra før regntiden begynner om høsten. Jeg skal planlegge alt slik at vi bare kan slappe av sammen. Du er en veldig dyktig og gjennomtenkt reiseplanlegger. Jeg skal vise dere noen bilder fra øya nå. Leksjon 16. Praktisk treningsstudio. Jeg bestemte meg for å ikke bli med i det store treningssenteret i byen. Hvorfor valgte du det minste i stedet for den? Jeg pleier å gå til den som er nærmest huset mitt. Det er praktisk å kunne gå dit, John. Det sparer meg mye tid om morgenen. Har de alt utstyret du trenger der? De har nok vekter og noen får løpebånd også. Er det veldig folksomt i de tidlige morgentimene? Nei, det er vanligvis veldig stille før 8 i dag. Jeg burde melde meg inn på et treningssenter som ligger i nærheten av kontoret mitt. Det ville gjort det enklere for deg å holde deg aktiv. Jeg føler meg ofte for sliten til å kjøre bil etter jobb. Hvis treningssenteret er i nærheten, har du ingen flere unnskyldninger. Det er en veldig sann og veldig motiverende tanke, John. Vi kunne til og med dra sammen på fredag etter jobb. Jeg skal gå inn og registrere meg som medlem i morgen. Jeg vil vise deg de beste maskinene for din rutine. Takk for at du hjalp meg med å starte en sunn vane. Vi sees på treningssenteret på fredag ettermiddag. Leksjon 17. Nasjonalpark. Været er veldig vakkert og veldig solrikt i dag, Anna. Jeg har ikke lyst til å være inne i huset hele dagen. Hva med å utforske en nasjonalpark i nærheten en stund? Det kan være en forfriskende forandring fra de støyende bygatene. Vi kan se de gamle trærne og den store innsjøen. Finnes det et sted hvor vi kan ha piknik? Ja, det er mange bord i nærheten av vannet for familier. Jeg skal lage noen smørbrød og ta med litt kald frukt. Jeg tar med kikkerten for å se på de ville fuglene. Vi kan til og med se noen hjort i det høye gresset. Vi bør bruke de mest komfortable turskoene våre på stien. Hvor lang tid tar det å gå rundt hele innsjøen?
Det tar omtrent 2 timer hvis vi går veldig sakte. Jeg er klar til å puste litt frisk og ren skogsluft. Det er den beste måten å slappe av på før arbeidsuken. Jeg går og henter piknikkurven fra kjøkkenet. Jeg skal sjekke kartet for å finne den beste inngangen. Jeg er veldig glad for at du foreslo denne utendørsturen. Jeg starter bilen og venter på deg, Anna. Leksjon 18. Tidlig kommunikasjon. Møtet ditt med styret er i morgen tidlig. Jeg er ganske nervøs for å snakke foran dem. Fokuser på fakta og tall og oppretthold tidlig kommunikasjon, Anna. Bør jeg inkludere mange detaljer i lysbildene mine? Nei, hold informasjonen enkel og lettlest. Jeg vil bruke store diagrammer for å vise vår nylige vekst. Det er en veldig god måte å holde på oppmerksomheten deres på. Hva bør jeg gjøre hvis de stiller et vanskelig spørsmål? Hold deg helt rolig og svar med en veldig stødig stemme. Jeg skal øve på talen min en gang til i kveld, John. Du bør også se dem i øynene mens du snakker. Øyekontakt viser at jeg er selvsikker og veldig ærlig. Du har jobbet veldig hardt med dette prosjektet hele året. Jeg vil at de skal se verdien av hele laget vårt. Jeg er sikker på at de vil bli veldig imponert av deg. Takk for støtten og de profesjonelle rådene i dag. Du er den beste personen for denne viktige jobben, Anna. Jeg føler meg mye mer forberedt til møten nå. Jeg skal hjelpe deg med å sette opp projektoren i morgen. Leksjon 19. Bildetekster. Disse bildene fra fjellene ser virkelig utrolige og klare ut. Jeg ønsker å dele dem med vennene og familien vår. Det er en flott tilnærming, alle vil elske å se dem. Så har du lagt inn noen bildetekster til bildene ennå, John? Jeg skrev en kort setning om den vakre solnedgangen. Teksting hjelper folk å forstå historien bak bildet i dag. Jeg la også til navnet på nasjonalparken vi besøkte. Bør vi inkludere navnet på personene på bildene? Ja, det er lurt å tagge vennene våre slik at de ser det. Jeg liker å bruke ord som beskriver hvordan jeg følte meg den gangen. Du burde si at luften var veldig frisk og kald. Jeg vil også nevne den lange turen vi fullførte. Det var en veldig vanskelig, men veldig givende dag for oss. Jeg legger ut albumet på profilen min nå. Jeg skal like bildene med en gang du legger dem ut. Takk for at du er en så god venn og partner. Jeg er glad for at vi har disse minnene å ta vare på for alltid. Vi burde begynne å planlegge vårt neste store eventyr veldig snart. Jeg skal se på noen nye kart i kveld, Anna. Leksjon 20. Mistet bagasje. Jeg hørte at kofferten din ikke kom frem til flyplassen. Det var en veldig stressende start på ferieturen min. Og det tok 2 dager å finne den i systemet. Jeg var veldig bekymret for at jeg aldri ville se den igjen. Måtte du kjøpe nye klær i mellomtiden, Anna? Ja, jeg måtte kjøpe en tannbørste og noen enkle skjorter.
Flyselskapet bør betale for de nødvendige tingene for deg. Jeg beholdt alle kvitteringene for å vise dem den totale kostnaden. Hvor var vesken mens du ventet på hotellet? Den ble ved et uhell sendt til en annen by på andre siden av landet. Jeg er glad for at flyplasspersonalet endelig fant bagasjen. Det er en god lærdom å alltid pakke en ekstra skjorte. Jeg legger alltid et ekstra sett med klær i håndbagasjen. Det er en veldig smart og praktisk måte å reise på. Nå har du bagasjen din, og du kan endelig nyte den. Jeg føler meg mye bedre nå som jeg har mine egne ting. Vi burde gå en tur i den nye favorittskjorten din. Det er en vakker dag å utforske byens gate sammen. Jeg venter på at du skifter klær nå. Leksjon 21, kylling tikka. Det var et av de beste måltidene jeg har hatt. Jeg likte de forskjellige krydderne i maten i dag veldig godt. Jeg prøvde deres smakfulle kylling tikka masala og ble fullstendig overveldet. Det hørtes deilig ut, jeg spiste en bit og likte sausen. Brødet var også veldig varmt og veldig mykt, Anna. Jeg tror det kalles nånbrød på deres lokale språk. Jeg kommer definitivt tilbake til denne restauranten veldig snart. Vi burde ta med vennene våre hit på middag neste uke. Jeg vil prøve den krydrede lammekarrien neste gang. Jeg holder meg til grønnsaksrettene fordi de er sunne. Synes du maten var for sterk for deg? Nei, den var akkurat passe og hadde mye smak. Servicen var også veldig rask, og folkene var hyggelige. Jeg skal skrive en veldig positiv anmeldelse på internett i kveld. Det vil hjelpe andre med å finne dette flotte stedet å spise. Jeg er veldig mett og føler meg veldig glad akkurat nå. Et godt måltid er en fin måte å avslutte dagen på. La oss gå hjem for å hjelpe fordøyelsen litt. Jeg tar den naturskjønne ruten gjennom hovedparken. Leksjon 22, morsomme videoer. Jeg bruker alt for mye tid på å se på videoer på telefonen min. Det er så mye morsomt å se på internett. Har du sett noen bra i det siste, Anna? Fortell meg. Ja, jeg så en hysterisk morsom en med en katt forrige uke. Hva gjorde katten i videoen som var morsomt? Den prøvde å fange en fugl på TV-skjermen. Jeg så en video av en hund som spilte piano i dag. Dyr gjør ofte de mest uventede og morsomme tingene. Det er en god måte å le på etter en veldig lang dag. Jeg liker også videoene der folk utfører fantastiske magiske triks. Jeg lurer alltid på hvordan de gjør de vanskelige og hemmelige triksene. Noen av dem er veldig smarte og vanskelige å forklare. Vi burde dele favorittlenkene våre med hverandre i kveld. Jeg sender deg den med den dansende babyen nå. Den er en klassiker, og den får meg alltid til å smile. Latter er den beste medisinen for et slitent og travelt sinn. Jeg er enig i at vi trenger mer humor i hverdagen. Jeg skal se etter flere morsomme klipp og vise dere senere. Jeg gleder meg til å se hva du finner ut, Anna.
Leksjon 23. Avslutt datoer. Vi må bestemme oss for de nøyaktige dagene for reisen vår. De fleste av vennene våre har fri i den andre uken i juni. Flott, når du har endelig fått datoene på plass, kan du begynne å bestille. Jeg skal sjekke prisene på hotell og flyreiser. Vi bør bo på et sted som er nær sentrum. Å bestille overnatting tidlig vil spare oss mye penger, John. Bør vi bestille 3 rom eller en veldig stor suite? En stor suite ville vært morsommere for hele gruppen. Jeg ber alle om å sende inn depositumet sitt innen fredag morgen. Det er viktig å ha pengene før vi betaler noe som helst. Jeg vil lage et felles dokument for alle reiseplanene våre. Alle kan legge til stedene de ønsker å besøke i byen. Det er en veldig rettferdig og organisert måte å planlegge på. Vi bør også se etter en god leiebil til oss. Jeg skal se etter en varebil som har plass til 6 personer. Jeg gleder meg så mye til denne turen med alle vennene våre. Det blir en sommer vi alltid vil huske, Anna. Takk for at du tok ledelsen i dette store prosjektet. Jeg oppdaterer gruppechatten med de endelige datoene nå. Leksjon 24. Bedriftskultur. Du har mange kopier av CV-en din klare til messen. Jeg ønsker å gjøre et veldig godt inntrykk på lederne. Husk å stille interessante spørsmål under den korte samtalen i dag. Hva slags spørsmål liker rekrutterere å høre, John? Spør om bedriftskultur eller muligheter for personlig vekst der. Det viser at jeg vil bli lenge. Du kan også spørre om de daglige oppgavene i rollen. Jeg lurer på om de tilbyr noen spesielle opplæringsprogrammer. De fleste store selskaper ønsker å hjelpe sine ansatte med å lære mer. Burde jeg spørre om lønnen under det første møtet, John? Nei, det er bedre å vente til det andre intervjuet med det. Jeg vil fokusere på ferdighetene mine og lidenskapen min for jobb. Vær selvsikker og snakk med en veldig klar og høy stemme. Jeg skal ha på meg mitt beste profesjonelle antrekk på messen i morgen. Du er en veldig sterk kandidat til noen av disse jobbene. Jeg håper jeg finner en stilling jeg virkelig elsker. Jeg skal hjelpe deg med å øve på innledningen din en gang til nå. Du er en veldig hjelpsom og støttende venn for meg. Jeg ønsker å se deg lykkes i din valgte karrierevei. Leksjon 25. Sunn trening. Jeg føler meg veldig energisk i morges etter den lange løpeturen min. Jeg føler meg alltid veldig sliten når jeg våkner for å gå på jobb. Jeg starter dagen min med litt trening hver eneste morgen. Det høres sunt ut. Jeg burde prøve det for å forbedre humøret mitt. Du kan starte med en kort spasertur rundt i nabolaget ditt. Hjelper det deg å våkne raskere enn å drikke kaffe? Ja, frisk luft er bedre enn koffein for meg. Jeg skal prøve å gå i 15 minutter i morgen tidlig, John. Du vil merke en stor forskjell i energinivået ditt snart. Jeg pleier å bruke morgenen på å se på telefonen min i sengen.
Det er en veldig dårlig vane som gjør hjernen din sliten. Jeg legger telefonen min i det andre rommet i kveld. Det er et veldig smart trekk for en bedre nattsøvn. Jeg vil føle meg like lykkelig og like sterk som deg. Det krever bare litt disiplin hver eneste dag. Jeg skal kjøpe noen nye joggesko på kjøpesenteret i helgen. Jeg kan bli med deg for å hjelpe deg med å velge det beste paret. Takk for at du er en så god innflytelse på livet mitt. Jeg ringer deg i morgen for å høre om du har gått tur.